Da skal vi se på hva som rører seg i nyhetsbildet akkurat nå. Det har du mer om. Er vi nyhetsbildeaktuelle? Egil Aslak, Egil Øyrsan Hagrup. God kveld. Her er siste nytt fra desken. Regjeringen har nå nådd sitt mål om 80% herrefrisyra i regjeringen. Dette har vært en kampsak for statsminister Jens Stoltenberg helt siden Manuela Ramin Åsmundsen måtte gå av. En ny telefonundersøkelse avslører at nordmenn ikke liker å svare på telefonundersøkelser. 50% av de oppringte la på røret med en fornærmende kommentar, mens 37% aldri tok telefon. TNS Gallup, som gjennomførte undersøkelsen, sier at funnene samsvarer godt med tidligere undersøkelser som har vist at deres telefonintervjuer liker å plage folk. Til slutt tar vi med at Brunkeberg kommune gir opp kampen mot taggerne og skifter navn til Runkeberg kommune. Tettstedet Brunkeberg har fått dispensasjon fra Telemark fylkeskommune til å fjerne den første B-en i navnet for å spare utgifter til vedlikehold av skilta. Utviklingen vil bli fulgt i spenning av Vegvesenet, som lenge har ivret for å bytte ut O-en i Nordland med en Ø. Tilbake til deg i aktualitetsrommet, skilsmisseaktuelle Markus Gaupås Johansen.